saken er... Unnskyld. God lørdag og velkommen til VR-bloggen. Men også ikke vi har Knut til å ønske velkommen, så får jeg gjøre det selv. Bergen Tores Tors likte veldig godt innslagene til Knut fra i går. Ja, Knut har god humor. Og Ranveig likte skjeggveksten. Så ja, det var tydeligvis noen som likte VR-bloggen i går. Ja, vi skal se dagens innslag fra Knut nå. Det er så langt at det burde vært med i dagens vær- og vennerpremiere, tror jeg. Jeg har ikke sett det enda selv. Jeg går ut ifra at det er fullt i god humor det også. Så vi setter vel bare over til Knut i Santa Fe. Langt der vest ved Santa Fe. Hei, bloggere! Ok, her kommer været. Ganske fint. Etter drittvær, husker du hva det er, to eller tre dager, nei, jeg husker to dager tror jeg med drittvær, helt forferdelig. Verre enn i Merida, tror jeg, eller i hvert fall like ille, eneste vi ikke har her er Kalima. Ja da, nei men... Jeg har tenkt liksom, hva kommer med på en av disse her bloggene? Det er jo mye det samme det går i. Kjører rundt frem og tilbake på de samme veiene, så jeg har tatt en bittelitt annen rute i dag. Men jeg har jo sikkert vært på denne veien her og mange ganger. Så ja, vær og venner. Bloggen. Direkte. Redaktør Arel Helgeland, han har prøvd å forklare dette her, for det råder en viss forvirring i menigheten. Og det er klart det er fristende. Oi, telefonen ser ikke helt sånn. Det var bedre. Nei, kanskje det er dette av her må jeg tøve. Ta noe grep. Så det er det sagt i fremste fortiden. Nå må vi ta grep! Ok, her må vi ta grep. Og rett og slett blitt litt løs i strikken. Ja, redaktøren har jo prøvd å forklare dette her, og jeg føler meg jo som en idiot som ikke forstår det, men jeg snakker jo med andre sånne meta-bloggere. De forstår det heller ikke. Så jeg tenkte jeg skulle prøve å forklare dette her litt grann. Altså, ok, nå ser du på altså, nå ser du altså på venner og værbloggen. Men du ser det kanskje også på metabloggen, og du ser det kanskje på betabloggen, og du ser det kanskje på værbloggen, kanskje ikke alt. Og så ser du kanskje noe på kaffebloggen, for der hender det ting blir lagt ut. Men, det som er viktig å huske, det er at hvis du har lyst til å kommentere på noe du ser, tenk for eksempel du ser på, altså for de som liker for eksempel hasj og rus, ja, hvem liker ikke det? Da kan du også, altså ser du på for eksempel hasjbloggen, og så har du lyst til å kommentere noe om for eksempel en video fra Embalsen, eller Kalima, da må du logge inn på Spania-bloggen og legge kommentaren din der, for hvis ikke, så blir han ikke lest. Og så har vi da for de som liker gamle rustne biler, og se når Sigurd mekker på bil, da har vi HB600-bloggen. Og så har vi selvfølgelig hasj-bloggen, det har jeg jo allerede nevnt i... Det,
jeg husker ikke hvor mange av de der er, men altså, bare søk på Hasj eller Rus, eller Kampen for Hampen, eller Bjørn Dahl, eller sånt, så kommer det litt. Og så har du da hovedkanalen, Arild Helgeland. Der kan du finne i grunnen det meste. Er det mikset sammen, med litt sånn forskjellig, metablogg, betablogg, hashblogg, og så har du da for noe mer spesielt interessert, da har du altså ATV Stavanger, og man har matbloggen for de som liker å spise. Og så for de som liker engelsk, så har du da Arild in English-blogg. Og der må kommentarene være på engelsk. På Spania-bloggen trenger ikke kommentarene være på spansk. Og du kan jo selvfølgelig kommentarer trenger ikke være om mat heller, for det om det på matbloggen. Men altså, jeg håper at dere skjønner liksom hvordan dette her, hvordan opplegget rett og slett er. Så her står snuten og lurer på oss. Ja, jeg hater politiet. Hater politiet i Norge, hater politiet i Spania og hater politiet i USA og i Mexico. Og så har du for de som liker å se på gamle bilder, da har du altså fotobloggen, og for de som liker å mimre, så kan jeg anbefale Arild å endre mimrer. Jeg er ikke sikker på om innholdet der er identisk, men det finner dere ut selv. Og så har vi, har jeg glemt noen av, Arilds metanyheter. Det er for det de jeg som liker metanyheter. Og det er også hvis du skal kommentere på den Arilds metanyheter, da foreslår jeg at du logger inn på metabloggen og legger kommentaren der, for hvis ikke så blir det dessverre ikke lest. Ok. Nå må jeg dobbeltsjekke her og se. Jeg skjønner jo at jeg har glemt en del. Full stopp. Jeg burde jo ha lagt notater. Og litt senere så tror jeg så kommer det sannsynligvis ølbloggen. Eller om det blir Kruskampo-bloggen eller ølbloggen, jeg vet ikke. Og vi går og vandrer i en balsen-bloggen. Kommer kanskje senere. Og Karne de Rocke Får-bloggen. Så med det så håper jeg at jeg har oppklart litt grann hvorfor det er så mye forvirring. Jeg mener, skjerp dere folk, dette her er ikke så vanskelig. Bare redd, søkefelt på YouTube. Det burde dere ha sett. Ok, men jeg tror jeg glad det ble med det jeg. Som sagt, altså været er ikke dårlig. Ok, dere kan takke meg siden. Hvis dere skal takke meg, hvis dere skal takke meg, så husk at det blir i på hovedkanalen Beta-kameratene. Sa jeg Beta-kameratene nå? Jeg mente Meta-kameratene, ja. Ja, eller dere kan jo legge kommentarene her og på Uvenner og Uvær, skråstrekk venner og værbloggen. Se hvor fint det er. Snø. Ok, nei, men nå runder jeg av. Tusen takk for meg. Tjubing. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Båten du kommer med legge til kai, og det hagler og snø og sånn i midten av meg. Ingen tvil, så er du her i Stavanger. Det skader du går i fotler i sang, eller pøp på hvert hjørne, da føler du trang til å se. Nå vil jeg være. Står kun og kjellene og ser imot havet dyr båt.
Ja, takk til Sigurd og takk til Knut. Ja, jeg sa at det innslaget det Knut trolig burde vært med på Venner og Vær premieren i dag klokka 17.02. Men det ankom for sent, så den var allerede lastet opp når jeg mottok det innslaget, dessverre. Sånn er det. Kanskje skal jeg ta det med neste lørdag, og så besvare en del av de spørsmålene. Ja, det er egentlig YouTubes anbefalinger å ha kanal, eller temarelaterte kanaler. Det er jo derfor de har gjort det så lett å opprette sånne subkanaler, som jo er en del av din hovedkanal på en måte. Da. Og det skal legges linker der, men det har ikke YouTube gjort, sånn at liksom alt skal kunne samles, men de linkene de har ikke kommet på plass enda. Vi lurer på om det er noe de ikke har fått til skikkelig. Ja, du snakket litt om Kalima. Vi har ikke det lenger, men det er nok så mye sand på bilen fra sist. Det er ikke så mange dager siden jeg brukte den sist. Så vi skal bare en tur og handle. Så tenkte jeg at vi skulle vaske hele bilen, for nå er det jo ikke Kalima. Det ligger an til å kunne bli ganske bra vær i dag. Kanskje til og med sånn at det hadde gått enda gått en tur ut på en bar, men jeg vet ikke, vi får se. Temperaturen er vel kanskje akkurat litt i underkant til at det går an, men jeg skal ikke si at det ikke kan være mulig, men vi får se. I tilfelle så kommer det på Spania-bloggkanalen hvis vi filmer noen ting. For det er jo for spesielt interesserte. Fotobloggen som Knut snakket om, det er jo for veldig spesielt interesserte. For å spare alle andre, for å se den, så legger jeg det der. Det samme også når man bare kjører rundt i de samme gatene og spiller musikk. Så for så vidt det er litt åndsvage videoer, så legger jeg også det på en kanal som heter Trafikk og Musikk. Og det er veldig sjeldent at jeg viser det i noen annen plass enn akkurat der. Ja, bilen må vaskes. Ja, da var bilen vasket. Nå skjer det ikke noe spennende her. Ja, det har vel strengt at det ikke vært noe særlig spennende her, selv om den videoen til Knut var jo veldig interessant da. Som sagt, så skulle den helt egentlig ha vært med, synes jeg, klokka 17.02 i Venner og Vær-premieren. Jeg får ta den med neste uke og ja, lage noen kommentarer til det. Det er jo godt, for da kan jeg komme i gang og begynne å lage neste ukes program allerede i dag. Jo fortere, jo bedre. Jo mer som er gjort, jo bedre. Nei, for jeg må nesten få lastet det opp på ettermiddagen dagen i forveien. I går så fikk jeg innslag til Ove litt sent. Så jeg måtte vente oppe ekstra lenge før jeg kunne legge meg for å se at det ikke var noe flere copyright-problemer, for det var nemlig to copyright-problemer på den. For det tar så lange tid å behandle det, og så skal han jo helst vise seg i full oppløsning og ikke i 360.
Så dermed så må jeg nesten laste det opp ettermiddagen, dagen i forveien, for å være sikker på at alt er i orden. Så skal vi si at deadlinen denne, hvis det er mulig å sende dem før torsdagen eller på torsdagen, så er jo det bra. For fredag morgen også går ganske bra. Men jo tidligere innslagene kommer, jo tidligere kommer de med i premieren, for jeg lager den jo sånn i kronologisk rekkefølge. Nei, vi skal bare kjøre hjem, så det skjer ikke noe mer spennende, som sagt, bortsett fra at dere får høre Rodriguez spille Aranjuez-symfonien helt til slutt for en gangs skyld. Så ha en koronafri dag alle sammen, og bli med på Venner og Vær-premieren i dag klokka 17.02.
tog et vedtak på å legge ned en næring. If you don't have any art, you're pretty much lost.